Nettstudiet «Arbeid med yngste barn i barnehagen» passer for deg som allerede jobber i barnehagesektoren. Du vil jo lære ulike arbeidsmetoder som du kan bruke i jobben din, og bli bedre på både planlegge og vurdere de pedagogiske prosessene i barnehagen. Du vil også gjennom studiet trene på etisk refleksjon og kritisk refleksjon. Du blir utfordret på din nåværende kunnskap for å nettopp få en ny kunnskap og kanskje nye perspektiver om ditt arbeid, for også å forbedre dine arbeidsmetoder. Studiet er bygd opp av 6 emner. I løpet av 1 emne vil studentene få mulighet til å fordype seg i noen hovedtemaer, men også gå i dybden av ulik tematikk. Nettsamlingene er på kvelden. Studiet er tilpasset for deg som jobber 100%. Og dersom du ikke har mulighet til å delta, så vil du ha mulighet til å se opptak av nettsamlingen i etterkant. Det som er unikt med dette studiet er at du gradvis vil få større og større teoretisk grunnlag som du kan bruke direkte på arbeidsplassen din, samtidig som du også vil bringe inn ny og fersk kompetanse på din egen arbeidsplass.